kan hjelpe oss å se, du Svein, om det som tjuvstarter. He will help us to take this man starts, because now he, du ser den Svein dør igjen. Kameramann, du. Nå er det kvarter igjen. Følg med her. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Klasseplakken skal ned. Ikke den da. Jo, det er ikke den. Det er det som er klasseplakken. Det var litt skrikking. Ja. I did not. I did not either. Too busy with the flags. Da kunne vi bare la det stå litt sånn, sa han, så skal vi, du kan du godt ta det, for du er så god til å filme, så kan du, han vil gjerne ta første bøye der borte. Ok. Og følge med første reser liksom, han har ambisjoner om å, kanskje jeg tok det for langt ut i forhold til optimalt for å se starten. Du kan gjerne ta deg filmen, du, for du er jo ekspert på det også. Man vil ha runde på øyne. Ja, første runde var liksom viktig å få, synes han. Ja. Start og første runde, og ellers så ble det liksom så spredt. Og hvis du er her og tar neste start også, så kan du sikkert ta så nærme som du kan. Ja. Og likevel få oversikten, da vurderer du det. Ja. Da lar vi disse gå over start først. Så. Hvor er Brian da? Ja. Er det Brian? Ja, men vi er han. Is that your family? Yeah, we're not okay. Too far. It's too white states, so four. I did this service, yeah. Ferie og greier, da. Ja. Er det godt bra, da? Værguden har vært der, sånn det er litt av hvert av vei. Nei, det har vært fint på stille og stille veien og alt som er. Men de var fornøyde og teknisk sett hadde gått på. Ja, det er fint, ikke løft. Har dere fått ferie og sånn, da? Ja. Hva er det vi skal runde rundt? Er det ytre merke eller mediet? Følgelig der nede opp, ja. Vi starter bare mellom bøyene. Ja, nå i det vannet. En pølse der og en pølse der. Nå bare kan pølsebanen opp og ned. Er det noe uten lysen her? Det er en hollender. Kona til det samme går deg. Og det er noen fra Oslo, noen fra Skien. Jeg vet ikke helt hva det er. Ja da, men det er liksom bare noe å sette. Det er noe, det er mentlig jeg på ferie i Norge som la det sånn da, men det er jo noe som skjer, jeg vet ikke helt detaljer nå. Så er det sosialt på dette vanske området, da. Jeg ser noen påbåter ligger jo her enda. Ja, ja, ja. Bygger seg her. Ja, men jeg håper det blir noen kroner i kassa da. Ja, hvordan gjør vi det? Ja, nei, det er jo betalt litt overnatt. Ja, men det gjør de jo. Ja, men det er klart. Har vi noen stad? Jeg bare er ute med dette kartet. Det er jo store årene til Brian som skriver det, så han har fått ut det. Det er bare å ta reglene. De fleste er jo medlemmer her, men det er jo generelle inntekter. Det har vært fra mennesker, ordentlig folk og folk overalt fra, ja. Men opprinnelig bare nytt reskeopphold der inne. Mm. Og det er det også enda familien, men mange sier jo det av disse som har vært
Larvik-folk gjennom generasjoner, at de føler seg at liksom seilforeningen er for de fine, sier de, der inne. Nei, det tror ikke jeg litt. Nei, nei, det var det. Men mange av disse stødige som har vært der i generasjoner, siden 30, 40 og 50 årene der inne, at nei, det er for de fine. Ja, det var sånn. Det var sånn, hvertfall når jeg begynte å være også. Da tror jeg nesten om du var i Hamas og flere på et len. Mm. Nei, den tiden jeg burde vel, det føler ikke sånn. Nei, jeg føler ikke at det er nødvendig. Jeg tok det opp på årsmøte i Vell og sa at det er liksom disse optimistkursene er fantastiske for barn. For ungdomsarbeidet med altså, Europajobb eller flerskålhoppikanten her, da. Det er jo på en måte masse som skjer for barn og ungdom, og barn og barnebarn og hva slags. Da ble det sagt på Vell at jo, Vell er bra det, men det er liksom... Jeg har ikke vært her på noen år, det. Kanskje ikke. Det er det de sier. Sinte folk i store båter, ble det sagt, som, som roper. Sinte folk i store båter, som kjefter. Når de selger regatta, ja. Nei, sånn generelt. Kommer hit, så er det sinte folk i store båter. Ja, og hvorfor det, tror du? Ikke vet jeg. Ja, et av det, tror jeg, er send ungene dine ut i en jolle, og da er du sinte folk i store båter. Ja, det er kanskje noe der at det er seilbåten her. Nå bør vi ta sånn for da. Det var det her. Det kommer veldig mange nye folk til det nå. Ja, det er et flott arena hvor alle aldri kommer til å være sammen. Men har Seilas eller noen av disse magasinene vært å dekke til VM? Altså disse nasjonale seilerbladene? Ja, det skal jeg ikke si. Jeg tror det har vært sånn telefongreier. Ja. For et VM, det er kanskje noen VM'er som arrangeres i Skandinavia eller oppe et år i alle plassene. Ja, i Skandinavia er det ikke godt. Det er kanskje ikke så originalt. Det er så... Nei, jeg tenkte at... Ikke være med på hanke og sånt og sånt. Ja, det er ikke noe sånn... Tenk at du burde komme seg da. Ja, det burde du. Ja. Jeg har snakket med deg på forhånd i hvert fall. Ja. Men han Bjørn, som har kommet med presseansvarlig, da. Så jeg er til å oppdøde på hva han har fått det. Men jeg tror ikke noen har vært her. Øvrig har vært her mange ganger. Det kan gjøre når man sender i e-post og bilder. Ja, jeg tror det. Så alt ligger vi på innsida. For de har jo vært her før i Seilas og dekket blant den skrive seilingen her. Ja. Might move the... Yes, we should do that. Yeah, he managed. Brian has been sailing in Pacific for years, sailing in